Ja, det her er da søndag 27. oktober. Klokka er vel litt over 10:30, og jeg sitter på dokka. I et alldeles praktfullt høstvær. Blikkstilt. Sene braskål der, og strømmen, og kjølleren. Atle Nipa der ute. Skrevaren der. Alden. Her fremme ligger det da Fristadfjellet og Blåfjellet. Vi ser faktisk begge så her masten, senderen som står der. Nå ser vi da utenpå Atløyna igjen der ute. Ja, det er vel Granfjellet ditt der. Så er det de andre fjellene der nede i Askvold. Skultingene der til venstre. Hjerteåsen. Steinheia midt i bildet nå, og så utover mot Jamneheiaen. Så blir det da Stongfjorden, eller Stavnesodden med høye heier ute. Furufjell utstute til venstre der. Spissen der. Så det er Mjåset. Og øyene i Florø. Nå hit igjen på Langeberga og Moldevåret. Her ligger snø, så vi ser. Skålefjellet ligger der snø på også. Det blir da videre inn i Vardenova da, til venstre nå. Og bak ligger det ovale etter Nipa. Der fremme ligger da Hekkelfjellet, Blåfjellet, Blåfjellsåta og Bakkefjellet bak skiltet til dere her. Vi er inne til hele berget. Vi ser Søndre Nordre Kringla mulig hele berget og heter Nipa da. Ja, innstiden er jo selvsagt Bleia og Storhesten. Da til Dale. Litt av Rivedal da. Se meg når jeg kommer frem på denne kanten da, men jeg går ikke frem da nå. Til Flekke. Og så ligger sola over Strømsnøse her nå. Som du ser så er det en alldeles fantastisk dag. Fine høster går jo vel ikke an å få. Ja. Flott blikk for dere i dag. Det er ikke alltid det er sånn. Ja, takk for meg.